Du, jeg sitter her og nyter våren og forsommeren med hakkespett, faktisk. Det kan hende du hører hakkespetten etterpå. Fiskevak og fuglesang. Og så nærmer det seg både Kristi himmelfartsdag og pinse. Og denne pinsa så har jeg laget noen filmer som jeg gjorde i påsken. Til deg som enten sitter hjemme alene, eller til hele familien, hvis dere sitter sammen. Cirka 15 minutter. Og denne gangen så skal dere få se noen animasjonsfilmer som er ganske bra, som er sånn som det her. Acts begins with the disciples, who are hanging out with Jesus, who's just come back to life, which is mind-blowing to imagine. And then for weeks, the risen Jesus kept teaching them about his upside-down kingdom, the new creation that he launched through his death and resurrection. This is exciting stuff, and the disciples are ready to go tell the world. But then Jesus tells them to wait, and to stay in Jerusalem until they receive a new kind of power, so they can be faithful witnesses to Jesus and his kingdom. Then he says that their mission is going to begin in Jerusalem, then move out to Judea and Samaria, and then from there out into the nations. It's like a roadmap for the whole book of Acts. Så sett av 15 minutter, finn fram en bibel, og sett dere foran skjermen, og gå inn på YouTube, og så finner dere meg fram der, og så kan dere ha en skikkelig fin pinsestund alle dagene i pinsa.